Da sitter vi her med Aurora. Du har nettopp kommet fra Pukkelpop. Hvordan går det? Fint. Jeg er litt trøtt. Ja. Vi sov ikke så lenge. Det var litt vårt eget valg også. Men også litt ikke vårt valg. Hvorfor det? Fordi at vi måtte veldig tidlig opp. Vi var ferdig å spille klokken 1, og vi måtte opp klokken 6. Men så ble vi litt lengre oppe og feirte oss selv. Ok, ja. Men det var veldig koselig. Så i dag tidlig reiste vi fra Belgia. Nå er vi her. I morgen er det P-stereo, tror jeg. Ok, så du er på ny igjen i morgen. Hvor tid må du være oppe i natt da? Klokken fire i natt. Det er jo nettopp fint for å gå til å lage deg da, vet du. Jeg sover mye på fly. Ja, ok. Så du er en samme person som får sove på fly, du? Ja, jeg sovner med en gang. Det er kjempedeilig. Ja, det gjør det. Ja, det er bra. Det er kjempebra. Du har nettopp slått ny single i dag. Ja. Fortell litt om det. Ja, jeg hadde glemt at jeg skulle det. Ja. Men jeg gjorde det. Han skulle egentlig blitt ut for en måned siden. Ok. Men så bestemte jeg meg for jeg ville at han skulle bli litt mer stygg, litt mindre pen. I mikseverden, om det er i mening. Så derfor ble vi kjempeforsinket, og så ble alle sure. Men jeg er fornøyd. Ja, men det er litt... Så nå er han ute. Ja, men det heter Forgotten Love, den. Ja, Forgotten Love. Får vi høre den her i dag? Ja. Å, dæven. Ja, hva handler den om da? Den handler om å godta at ting ikke er her for alltid. Og at det er akkurat derfor det er så vakkert med alt vi opplever og alle vi møter og elsker. Og så er det noe med å gi slipp på ting man ikke kan ha lenger. Sånn at det er plass til noe nytt. For det er jo sånn det skal være. Å godta at ting ikke... At ting dør da. For da tror jeg man får litt sånn fred. Ja. For det er egentlig veldig vakkert at ting er så spesielt. Det er sant. Men jeg bare lurer på, for når du er på scenen og sånn, du er så inne i det. Ikke sant? Hva foregår? Jeg vet ikke. Ja. Jeg synes bare det er deilig å ikke... det føles litt som å ikke eksistere, for du er på en måte ingenting. Ja. Du er ikke sulten eller trøtt eller... sliten. Jo, sliten er du jo hele tiden, men det er veldig sånn, det er veldig deilig å gi slipp, og drite seg ut, og falle, og glemme ting. Altså, jeg synes det er så deilig å ikke være så låst, på en måte. Men vi er veldig sånn låst. Ja, det er vanskelig å danse. Ja. På en måte sånn hemmingsløst, ja. Er det et ord? Det er hemmingsløst, ja. Hemmingsløst. Men, vet du hva? Jeg gleder meg til å se deg bare danse hemmingsløst på scenen i dag, og ta alle sammen med storm, sånn som du pleier å gjøre. Lykke til på konsert i dag. Takk.